Årets fjerde ekstremregn er ventet over Oslo i kveld med opp til 80 mm nedbør per time. Det er kjøreforbud fra klokken 18, og det oppfordres til å holde seg inndørs. Når kommer mamma og pappa hjem? Snart, håper jeg. Beredskapsetaten. Veien er oversvømt. Og bilen, den bilen bare står og kalibrerer igjen og igjen. Den snur ikke. Kan du overstyre bilen? Hallo, du. Veien er oversvømt. Du kan ikke gå den veien. Jeg ser hvor du er. Nå er beredskapstjenesten like sør for deg. Jeg ser deg der borte. Så bare hold linja med meg til du får kontakt med deg, ok? Bare fortell meg hva som skjer. Hallo? Ja. Mamma, hvor lenge skal egentlig Monty Hansa være borte? Har ikke du fått tak i deg? De kan vel ikke male solceller i regn? Det er sant. Jeg ser at de er i Maridalen fremdeles. Så jeg passer levende hele kveld? Det er gått et jordras i Maridalen. Kan det ha skjedd noe med dem da? Det kan jo være derfor de er forsinket da. Jeg ser at sivilforsvaret er der nå. Jeg skal sjekke ut litt. Bra. Ha det. Tror du det blir gode nyheter? Jeg tror vi klarer 2-gradersmålet. Og hva så? Rikke, kom her. Oi. Oi, se på den. Den var rar. Ja. Oi, den var søt. Hva gjør dere? Lekser. De lærer om utryddet dyr. Jeg tror faktisk mamma har sett flere av disse dyrene da hun var barn. Kommer dyra tilbake? Nei da. Gamlingene mine visste så mye, men de gjorde ingenting. Så da røyk det noen dyrearter og plantearter og skoger. Rikke, de har gjort mye bra siden 2025. Det er vi som må leve med drittkonsekvensen av 2 grader uansett. Kasper, hva mener du med masse bra? Det at vi har kuttet ut kull og olje og sånn. Føkk fossils var avgjørende. Vi har smelt opp så mye sol og vindkraft og puttet inn flytende batterier i biler og båter. Og så er vi jo mye mer selvforsynt med mat og sånn. Mye tyder på at den enorme globale klimainnsatsen siden 2025 har hatt effekt. At temperaturen på kloden flater ut og sannsynligvis ikke kommer til å stige videre over 2 graders oppvarming. Betyr det at verden er redda i morgen? Det vil kanskje gå litt bedre, ja. Nei, den gjør jo ikke det. Det internasjonale bosettingstiltaket har feilet. Det er fortsatt ventet flere millioner mennesker fra det ubeboelige beltet i Nord-Afrika til Spania neste år. Situasjonen beskrives som ute av kontroll. Jeg er sulten. Har dere kjøtt? Vi har brukt det på kvota. Har dere mer? Ja! Ja? Skal vi lage veggespizza da? Ja! Ja! Jeg beklager, men dette er ikke en nødsituasjon. Ja, men hør her, du er ikke den eneste. Nesten alt kornet i Østlandsområdet er ødelagt i år. Det du må gjøre er at du må melde deg til Matdepartementet. Ha det. Beredskapsetaten.